er vi inne direkte, og det er Tsjekkoslovakias tropp vi ser. La meg bare nevne, hvis det ikke er sagt, at Finland klarte å gå forbi Italia, og ligger altså på en foreløpig tredjeplass. Ja, Tsjekkoslovakia lå jo på en sjetteplass foran denne finalen. Om det blir noe avansement, det vel heller tvilsomt. I øyeblikket, som jeg sa, så leder Kina foran Japan og Finland. Nå fikk ikke vi sett Japan, eller dere sett Japan, og det skyldtes ene og alene at det var akkurat da vi skiftet mellom opptak og at vi måtte inn direkte, og det skyldtes igjen at det har vært forferdelig mye tull blant dommerne her, altså i hele kveld, som har dratt ut tiden og frem og tilbake, og de har gitt et veldig, han har sagt, upålitelig inntrykk, det må jeg få lov til å si, Bente Bjarnes. Jeg kan kanskje fortelle litt om grunnen til at det har drøyd sånn ut. Det er at det er første gangen det er tre overdommere, som sitter og blir enige om en karakter. Tidligere har det bare vært 6 poengdommere pluss 1 overdommer. Nå er det 3 overdommere som blir enige om en karakter. Og de er da mye strengere mot de 6 poengdommerne, sånn at de skal gjøre jobben